Vålerenga-trener Kjetil Rekdal trenger hjelp. Ja, jeg bevares. Det får han av denne mannen, men det spørs om ikke idrettspsykolog Willy Railo har mer enn nok med seg selv. Trenger trenere trenere? Svarer ja. Svarer ja. Svarer ja. Svarer ja på det. Svarer ja på det. Tonen er noe romantisk mellom Jon Arne Riise og rådgiver Jan Kvalheim. Han får meg til å smile og le og han tar vare på meg. Og det er klart, det er sånne folk man trenger rundt. Akerselva med gamle og grå. Akerselva, det holder jeg på. Lyntrener Henning Berg, som en litt uferdig utgave av Oslo-losen, vil at Lyn skal være størst i byen. Vi har vårt rotfeste i Oslo. I Oslo by. Vi kommer til å være like dominerende i Oslo som det Vålinga mener om er i dag. Folk som bor overalt i hele Oslo, uansett hvor i Oslo de er, de bør ha en tilhørighet til Lyn. Vær så god! Landslaget spiller en reklamefilm, og Hareide vurderer å skifte karriere. Så går det til veien. Jeg fikk veldig skryt av han regissøren, at det liksom alt gikk på første tagning, og det kaller det med Ace i Hollywood, sant det med? Norge møter Wales. Ronny Jonsen frykter John Hartson fordi... Altså, han er engelsk... Ryan Giggs har tatt en nærmere titt på kvalikgruppa og har konkludert med dette. I think with everyone else being each other, it's going to be a close group. Landslagssjef Nils Johan Sem driver voksenopplæring på treningsfeltet. Da fikser jeg et par kopper, vet du? Mesterligaens toppskårer Frode Jonsen har TV 2 på besøk. Spissen er ikke så fint på det, og disker opp med et par kopper deilig mikro-te. Da blir det te. Ronny Jonsen er på plass i Tyrkia og er en skikkelig skøyer mens han signerer for Besiktas. Men egentlig er det et rop om hjelp til familien. Line, jeg føler meg veldig ensom her nede. Ja, nå må du komme nedover snart. Det må du gjøre. Ok, ha det bra. Davy leverer varene, men teknikken svikter. Kommende tippeliga-runde er den 17. Da har vi følgende oppgjør. Hødd Viking 20 starter og spiller allerede lørdag. At gamle kunster glemmes ikke helt. Og bare, du, bare tørka deg glise, du husmor. La meg få en dag, så skulle jeg fått samme lyden som deg.